Da kjører jeg, så du får bare lede an, Niklas. Da kjører vi på. Ja, da er vi på Hellpod 2, faktisk. Året etter. Fått samlet gjengen som egentlig står bak mye av bookinga, både på Kickoff og Hellbotn Metallfest. Ja. Liksom gründerne, si. Ja. De bak alt. De bakenforliggende. Og litt foran også, da. Og litt foran. Ja. Ja, vi kan jo begynne med en liten runde som vanlig. Jeg er jo da fortsatt Niklas, tidligere sjefen selv, tidligere vokalist i hardcore-bandet Brawl, og også arrangør. Arrangert i sikkert 20-30 år, både i Oslo og nå de siste 11-12 åra på Kolbotn. Ja. Skal jeg? Åja. Ja. Jeg er Marius Jacobsen, også kjent som DJ Metal Bastard. Jeg er bare DJ-en. Ja, det er en liten intern spøk for dere som ikke David Bowie, forresten. Sorry. Neida, ja, jeg har vært med å bygge opp denne festivalen som heter Hellbotn i 11 år nå, og både DJ og med i bookinga. Ja, som sagt, hva skal jeg si om meg da? Født og oppvokst inn i musikkbransjen. Jeg lærte meg den da jeg var ca. 16 år, så jeg har lært meg litt mer siden denne gang. Så jeg kan si at jeg driver med musikk, selv om jeg har bevisst valgt å ikke jobbe med musikk, og så har jeg min sånn historie i tillegg til liksom, hvorfor andre ting, men også, ja, har jeg funnet ut at jeg har arbeidet mine fars ører og sånne ting, for han var lydtekniker, jobbet for Polygram, og han må finne opp, eller liksom, utvikle CD-plata og sånne ting, blant annet, så jeg har jo liksom, ja, jeg er med blant annet nå en gruppe som er med på å prøve å endelig få gjenåpnet det som var mordet av Kurt Cobain og sånne ting. Så sånne ting driver jeg med på. Det er ikke tull det, altså. Nei. Faktisk, helt seriøst. En venn av meg, eller en fyr fra Seattle, som vi prøver å få endelig ordnet det. Så jeg har litt å styre på med. Styre med sånn sett. Selv om jeg ikke spiller i band, da. Men som jeg pleier å si til folk, og min gode venn Gylve fra Darktron, eller våre felles venn fra Darktron, altså, noen må jo høre på seg alle platene som alle vennene mine gir ut. Så ja, jeg er jo den som kan gi kritikk på en sånn god måte, da. Ja. Bortsett fra å si røva eller dårlig eller sånne ting. Og en aktiv lytter, da. Det kan du trygt si. Ja, det kan du si. Og så har vi jo da... Ja, Olav. Skal spille i år med Inferno. For første gang på en halv mannsalder. 20 år, det. Sånn comeback, ikke comeback? Ja, comeback, ikke comeback. Første gang på 20 år med original besetning, i hvert fall. Ja. Gleder vi oss til. Og så spiller jeg i tillegg i et annet band som heter Coffin Storm. Coffin Storm. Som ga ut, skulle se, skiva kom i forfjor allerede, ikke sant? I fjor, ikke sant? Ja, som ga ut da en av de 3 beste skivene som kom i fjor. En av de 2 beste metallskivene, den og Aberration, grusa metallsjangeren. Og det sier jeg ikke fordi det er venner av meg, som sagt, og eller noe sånt som Olav kan konstatere, og Magnus og gutta i Aberration kan si. Det er fordi at Coffin Storm lager bare ufattelig bra doom-metall. Og første gang en skive som ble hørendes ut som jeg forestilte meg det etter at Olav forklarte det til meg. Du vet, når man blir forklart sånne ting, så blir det alltid litt annerledes, men nei da, denne gangen så ble det akkurat sånn som jeg kunne se for meg at det skulle bli, for jeg kjenner jo Ole Jørgen og Gylve ganske godt, for å si det mildt, og så Aberration kan jeg som en sånn death metal professor si er det beste nye death metal bandet som er for tiden, altså hands down. Så for det som liker for eksempel death metal à la Morbid Angel mellom 87 og 89 og før det som Possess og sånn, kjøp den skiva. Ja, da er vi allerede i gang da med å snakke litt om Hellbotn. Tilfeldigvis, det var bare sånn der segway som jeg ikke var tilfeldig. Skal ikke sistemann få lov til å introdusere seg? Så må vi kanskje ha med Johannes her også, Vi må ha med lydtekniker, ellers hadde vi ikke tatt programmet gått an. Jeg er så høflig at det går an. Jeg er også med, Johannes heter jeg. Jeg er studiotekniker i dag. Og det er jo hyggelig å få være med. Jeg har selv spilt i band, jeg representerer punken, da. Hyggelig. Jeg også veldig representerer punken, altså. Jeg har også vært med og driver da. Vi er litt på sånn vent nå, men Barrikaderock, som er Norges lengstlevende punk-program, faktisk. Jeg holdt på siden 86.
Men vi liksom sånn Napalm Death, det ingen originalmedlemmer igjen da. Men Nei, ikke sant. sånn blir det jo da. Sånn det med alle band i dag, fra gamle dager, men nesten. Det var sånn du kjente. Tenkte akkurat på det, Marius, at du jo også ikke bare DJ og med i bookinggruppa, men du driver jo også barrikaderock på Radio Rakel, og du og Jan har vel holdt det i livet i så lenge jeg kan huske, i hvert fall over 20 år, vil jeg tro. Nei, det ikke så lenge. Jeg husker ikke hvor lenge siden jeg flyr, men siste 10-15 år eller noe rundt der omkring. Nei, 10 år eller noe, men som sagt, etter COVID-eksperimentet så ble det litt sånn rolig, og så tok vi også en liten pause, og så blir det noen ganger ufrivillig pause, for vi 3 folk som lider av hver våre sykdommer, sånn at det blir litt sånn på halvt noen ganger da, men nei, vi har vært litt sånn sagt på vent nå i det siste da, så jeg pleier å minne Jan på at når jeg møter han at det bare å si fra liksom, men det bare at jeg kan ikke levere 40 nye punklåter i måneden lenger, sånn det sett. går jo ikke, men i hvert fall mange som hører på, jeg har hørt på det en del. Ja, jeg håper det, jeg pleier å si at vi har 3 lyttere. Ja. Men Olav, tilbake litt til forrige gang, så var vi jo litt inn på om vi var slikkemunn eller ikke, husker jeg. Har du oppdaget noen nye iskremer siden sist? Oi. Nei, jeg kjører sånn, jeg jo ikke noe stor fan av is. Nei, og ikke eggedosis heller. Nei. Men eggedosis godt. Ja. Men nei, man kan ikke drive reklame for sånn kapitalistisk opplegg. Vi der også, ja. Okay. Vi får heller gå til Inferno, altså litt innledningsvis inn på det da. Du skal jo faktisk spille i år. Ja. Og så det jo ikke første gang du spiller på Hellbåten. Du har vel spilt både med Vaklevorn og Nekromantion? Ja, stemmer. Hva tenker du om denne gangen? Jeg betydelig eldre, føler jeg. Ja. Gråere i skjegget. Men det bare charmerende, det vet du, Olav. Det betyr liksom mer kred, vet du. Men vi har dårligere til å spille. Bullshit. Og sånne ting, men jeg tror vi skal ha det gøy i hvert fall. Ja, og Inferno har alltid vært liksom, det var ikke liksom blodseriøst, men likevel liksom ikke fullt så rørpete som Gehenna fra Sverige, som endte med å gjøre en konsert med bassisten på vokal og trommisen, liksom. Det var saker, tenker jeg. Men dere i gang, dere har hatt første øving allerede, har jeg hørt. Ja, det har vi hatt. Kjempebra. Og hvordan gikk det? Bedre enn frykta. Ja. Litt sånn her rustne, men det var godt at Kalle var der, for han huska mestparten. Ja. Og så det vel noe med det med Tore, og at han må trene opp den der skrikevokalen, og til disse obskure tekstene deres da. Ja, han fikk ikke lov til å være med nå i helgen. Nei, ok, for det viktig å få øvd inn liksom. Einar har ikke spilt tromme på en stund heller. Nei, ikke sant? Nei, han har ikke vært noe aktiv på noe særlig ting, stemmer det. Så vi måtte liksom ta en sånn soft start. Jo, of course. Men det blir bra. Dette blir jo fredagen da, på selve Hellbåten. Da vi jo litt inne på det. Marius var jo litt inne på Aberration, som også spiller den dagen. Yep. Inferno, og så skal vi jo også ha et av dine, i hvert fall et av dine, tør jeg si, favorittband, Marius. Du har jo i hvert fall nevnt i ganske mye bookinggruppa Obnoxious Youth. Ja da. Det har jeg prøvd å få med, for det et veldig sånn it-band holdt på lenge. De startet som et straight edge hardcore-band, men så oppdaget de Satan og heavy speed metal og narkotika, og da ga de ut da sin andre kassett-demo-EP som het Obey Satan, rett og slett, tror jeg, hvor fonten da basically basert på Bad Brains sin legendariske debutskive med Baphomet i midten. Og så etter det så har det blitt nå 3 fullengdere, en 12er og en miniskive liksom, og en 7-tommer. Grisebra, de spiller sånn speed metal punk blanding alla av den gyllene tiden som var 80-tallet, og grisegode. De sist de spilte i Oslo, så var Murphys Law ute og tordna så det holdt, men de vant over Murphys Law, og det vrient, altså. Jeg har aldri sett noe så proff før, som klarer å bytte gitarer, begge gitaristene, midt i en låt. De har ganske kjappe, heseblesende låter med liksom fengende riff, men det går unna som faen. Men svensker, det amerikanere nummer 1, og så svensker nummer 2. Så at Obnoxious Youth vet jeg kommer til å spille tak av brakka. Så det band som godt likt. Så bra.
Så det gleder jeg meg til. Eller, ja, det De blir, var veldig bra på når de spilte sammen med Spasms i Oslo. ja, nettopp. Det var det jeg refererte til, hvor det var Murphys Law som De begynte med å få spilt én låt, og så gikk bassen til helvete, men den fikk de reparert backstage, og så begynte de, og så kom Murphys Law bare Nei, nå skal dere få. Mye snakk om det også, så Ja. snakkes i miljøet om Obnoxious Youth. Det var gøy å få de på plakaten, Ja, det var- i hvert fall på den fredagen. Ja, det er legendarisk som black trash metal-band som trekker en del folk. Vi er veldig fornøyd med det, og det var jo det er jo ikke alltid det blir sånn som man planlegger, men jeg er veldig godt fornøyd med line-upen vi har fått til, og jeg tror liksom det som er bra er at det er liksom mye forskjellig. Jeg er jo veldig fornøyd med at vi fikk The Haunted også. Jeg har jo arrangert konsert med The Haunted. Dette blir jo 3. gang jeg har det i Norge. De har jo akkurat også slippet en ny skive. Så det er veldig spennende. De har jo ganske mange lytninger allerede på Spotify, blant annet, og står jo ganske høyt oppe på plakaten rundt omkring i Europa, og der de skal spille nå i sommer. Så det blir veldig spennende å få de også på plass. Kanskje skiller seg litt grann ut fra liksom det vi vanligvis har, men absolutt lutt innenfor. Så det blir bra. Sist gang var vel i 2007. Vi hadde dem på Maiden. Da var det helt utsolgt. Så Det er egen konsert, da. det var en egen konsert, ja. Men allikevel så må jo det sies at har man lyst til å se på Aberration, Inferno, Obnoxious Youth, The Haunted, The Story 666, og ikke minst Pats, de som vant Hellbottom Metal Battle den fredagen, så er det ikke veldig mange billetter. Det er liksom sånn 180 billetter eller noe som vi har lagt ut, for vi er jo en festival med litt begrenset kapasitet, så hvis du vil liksom one show only med Inferno, og du skal se det, så bør man kjøpe fredagsbillett. Og det gjør man jo da på Ticketmaster. Ja. Der er det bare å gå inn og søke opp Hellbottom, og så finner man billetter der. Vi lagde for så vidt en ny avtale med Ticketmaster forrige uke, så jeg og Mette var på besøk der, og det var veldig, veldig ålreit med Christian der da. Så vi er glad for å være en del av Ticketmaster-familien. Altså i Norge så er det jo Inferno, vi og Midgardsblot og Tons of Rock og mange flere som driver med rock og metal som er med der da. Ticketmaster er jo liksom en av de ledende sånn verden rundt uansett da. Men hva skal jeg si at dere, vi har som sagt, vi har stadig få billetter som sagt, og vi, igjen mener jeg, og selv om for det, i år så har vi solgt mer billetter før vi la ut noen band enn noen gang, og det er også et godt tegn til at ting går stadig, selv om som sagt, vi har ingen planer om å bli Tons of Rock eller noe sånt nå, vi bare gjør dette fordi vi er ildsjeler, og at det ble så stort som det har blitt, det har bare blitt helt naturlig, organisk. Og det er jo helt, det er veldig gøy å være med på, det må jeg si. Nei, det er moro, og det er jo gøy at dette er jo 11. gang vi drar i gang. Og det fredagen gleder vi oss til. Da skal jeg i hvert fall stå front row og heie på deg, Olav. Det gleder jeg meg til. Jeg skal stå front row og heie på Aberration. Ja, vi spiller jo etter dere på den lille scenen. Så, helt enig med deg, Marius, at, og dette er jo ikke første gang Aberration spiller. Nei, de var kule å steppe inn det året Murphys Law herje over Hellbottom, hvor da vi hadde rekord i avlysninger av band. Helt sånn, siste band var vel 5 dager før selve festivalen. Og det var litt heseblesende, men vi dro den i land også, faktisk. Og det må jeg si, altså hvem hadde trodd det, altså det er ikke bare å få ting til å bare snu seg rundt her, men så er jo all Creative Aberration som steppet inn da, blant annet. Aeronoir steppet inn, husker jeg. Og så er jo Aberration også Kolbotn-gutter. Det er jo litt viktig for Hellbotn også, at vi alltid skal ha lokale band. Det er litt greia. Og så har vi vært så heldige at vi har greid å få til at vi har fått invitert ganske store band utenifra da. Men det er som du sier, vi har jo noen forpliktelser også i forhold til der vi får støtte og sånn da, til at vi alltid skal
fronte litt det lokale musikklivet. Og det, Men det har vel som alltid... Men det også helt i verdenstoppen, spør meg. Så. Ja, nettopp som jeg sier. Altså, som Aberration det beste nye death metal-bandet. Ja. Altså, og jeg ser de har vært på flere lister av store folk innenfor kredible og kjente band også, sånn sett på dems liksom, lister fra fjorårets skiver og sånne ting. Jeg har sett på diverse podcaster. Alle har en podcast i dag, som sagt. Ja. Så, vi også har fått det på. Og der kom lydteknikeren tilbake. Nå har jeg akkurat lagt inn litt sånne emojis og sånn. Niklas veldig flink til bare... Så Marius fikk noen sånne hjertegreier. Og, Nei, det blir bra. Olav gleder seg mest til Aberration. Ja, Aberration på fredagen gleder jeg mest til Aberration. Herregud. Ja. Men du vel også litt fan av Obnoxious Youth, du ikke det? Jo. Ja. Men altså, det sjelden bra skive de ga ut. Det sånn der, når man hører en skive som man tenker, oi, den skiva her faktisk 100% lagd for meg. Ja, Aberration tenker de på, ja. Ja, det sånn samme som jeg følte, og det sånn, jeg sitter på den, og så kommer det sånn automatisk, hvis jeg bare tilfeldig skal gå til kjøkkenet, så får jeg bare sånn, bare sånn naturlig sånn glede, for det er litt sint musikk da, som death metal pleier å være, men det er bare sånn, det er sånn, jeg og Olav, vi er ganske sånn unified i forhold til hva som bra death metal, så Men vi var for nå snakket vi om Operation, jeg tenkte på Obnoxious Youth. Ja, de også var jo kjempe, sist jeg så de, var jo kjempe. De har jo også ny skive. Jepp, det har de, og den er også veldig, veldig bra, og de, som sagt, de spilte jo, jeg så de en gang før da på Blå, hvor de spilte sammen med Maggot Heart og Kultokrati, og Obnoxious Youth var først. De spilte begge de andre bandene av scenen. Ja. Så det sier litt. Ja. Nei, det blir spennende, og det blir gøy at vi endelig greide å få dem på plass. Men det tar oss jo litt over til lørdagen, faktisk. Og vi kan jo begynne med black metal-bandene våre, da, som det ble 3 av. Begynne med Enslaved. Hvilket forhold har du til Enslaved, Olav? Enslaved jo band som har eksistert helt siden jeg startet å høre på undergrunnsmetal nesten. Jeg hadde første demoen deres, tror jeg da, Yggdrasil. Yggdrasil-demon, eneste demon. Og det ikke et band jeg har hørt sånn, jeg ikke veldig kjent med diskografien, men det liksom et av Norges mest stødige band, tror jeg. Ja, det det, og de har liksom beveget seg ganske bort ifra black metal, egentlig. Altså, de jo blitt mer sånn progressive, småpsykedeliske, og de appellerer til et veldig bredt publikum, da, for å si det sånn. De har røtter i black metal, og de har de som sverger til de skivene, men de har klart å holde, hva skal jeg si, et høyt nivå, og folk har til tider stort sett vært med på deres utvikling, og de har mye av det grunnleggende der uansett, og veldig trivelige folk, og de har vunnet opp de flere spellemannspriser, såpass mange at i metal-sjangeren på spellemannsprisen så var det til og med ble kalt liksom Enslaved-prisen. Metal. Ja, de store, og det mange som liker dem. De har jo satt Norge virkelig på kartet. Ja, de I utlandet, i hvert fall. Jeg ser jo, vi har jo solgt mye billetter til utenlands, både USA og Australia og New Zealand og ikke minst Tyskland og disse europeiske landene og Sverige og sånn, så det kommer jo mange som skal bo på Quality Hotel på Kolbotn, og det fortsatt mulig å bo der. Så men ikke så mange igjen, vel? Nei, det fyller seg jo opp etter hvert, så disse hotellpakkene våre ble jo utsolgt igjen ganske fort, men det går an å sende eller bruke linken da, som sånn eller den Hellbotn-koden, og så får de da litt rabatt da på rommet for de som har lyst til å komme til Kolbotn og bo der. Der skal jo alle artistene bo også, så vi veldig glad for å ha med Quality Hotel da, som sponsor i år også, og festivalhotell. Alle burde ha lyst til å bo på Kolbotn. Ja. Kanskje kan spise frokost med Ivar. Ja, så kan det liksom, som sagt, de bandene bor jo der, så da kan man, hvis man fan, så kan man kanskje liksom få tatt noen selfier sammen med de og sånne ting. Det kan være. Og så det jo neste på tapeten på lørdagen jo Tjudur. De prøvde vi, og har vi prøvd på tidligere også, men krasjet litt med andre festivaler og litt sånt nå, men vi fikk det til nå. Marius,
Også et sånt band som har jobbet seg til å bli et ganske godt likt og respektert band av liksom, hva skal vi si, hvordan blir det, vi hadde jo da andre bølgen på tidlig 90-tallet, og dette er jo sånn typ slutten av 90-tallet, tidlig 2000-tallet band vel, men og har siden da kjørt den gamle tidlig 90-tallsstilen og blitt vokst seg liksom sånn ganske så store, og bra band, stødig band, gir ut platter som kvalitetsmessig, så man vet hva man får, da, på å si det sånn, men det er mange som sverger til den type black metal, både av våre egne her i Norge, men også selvfølgelig ikke minst verden rundt, hvor det siden norsk black metal er blitt den nest største norske eksportartikkelen etter A-ha, så det sier jo litt liksom, og Tjuder er jo et band som viderefører den arven som det begynte med, da, med band som Dark Throne, Bursum Mayhem og Enslaved for så vidt også, sånn sett, og Emperor. Så de gleder meg til å se, og det kommer som sagt, og snakker om folk fra utlandet, altså det var jo ganske tidlig vi begynte å legge merke til at folk kom fra utlandet. Det skal vi også ha. Ja, absolutt, det har jo, og det er ganske mye av det faste også, Marius, det er helt riktig. Så vi er veldig fornøyd med det, altså, for jeg kjenner jo navnet på mange av de som kommer, og jeg ser at veldig mange av de samme kommer, og det er jo en klapp på skulderen til oss at vi gjør mye riktig selvfølgelig, det er jo veldig hyggelig da. Ellers så har vi jo da en live-debut også denne gangen i Helvitnir. Det er jo kanskje den mest kjente i det bandet er jo trommeslageren Hellhammer som er med der. Han har en session-trommis som skal være med hos oss da, for han er jo rundt med Covenant akkurat da, skjønte jeg. Og så er det jo noen andre kjente personer der fra andre band også. Det er det mange som gleder seg til. Jeg vet ikke om du vil si noe om det, Marius? Det er jo sånn band som jeg ikke har satt meg inn i, for det er så mange nye prosjekter med folk som har spilt i band hit og dit, og tenk på, jeg snakket med, det begynner med noen år siden, jeg snakket med en Aksel, liksom, og jeg merket at han hadde roet seg litt for en periode hvor jeg Aksel spilte på sånn cirka annenhver norske metallutgivelse faktisk som kom, og sa at nei, nå har jeg fått barn og sånn, men nå har jeg merket at han har begynt å bli litt mer aktiv, så det er jo litt sånn tegn på at han kanskje er blitt sånn deltidspappa nå, da tenker jeg siden han har begynt å spille litt mer for andre band, og ikke bare med hjem. Ja, kanskje det. Jo, men det pleier å være noe med det da. Så for nå er han liksom blitt litt mer aktiv, merket jeg, for det var en periode som sagt hvor han spilte på alt, vet du. Altså sånn selvfølgelig ting som han likte, da, ikke sant? Men han liker jo mye forskjellig, han, men, og er en jævla dyktig trommeslager. Ja, dyktig trommeslager, så det er jo veldig fint å få med, men han har jo også, det er jo også litt sånn Follo-forankring på de gutta. Jeg vet han, Tom Arild, han bor visst på Sigrud, selv om han kommer fra Trøndelag, tror jeg. Så, ja, han som er sjefen selv, liksom, altså han som er og de er veldig flinke til å reklamere for seg også, det merker jeg, så det er fint. Men det er veldig gøy at vi fikk den debuten da. Debuten med det, og det er altså sånn kult å ha ting som, det har vi også hatt før også, det er sånn live debutkonserter for eksempel. Ja, Black Viper var jo første gang hos oss. Galgeberg på en kick-off. Galgeberg, Vaklevoren med deg, Olav, var jo siste gang. Det var helt motsatt skala. Men det var jo første året det, faktisk. Ja, det var første året. Vaklevoren og Aura Noir. Var det ikke det? Stemmer. Nei, det var kanskje Aura Noir første året. Det er ikke Aura Noir, nå husker jeg ikke i farta. Vaklevoren og... Det var enten... Jo, det var Aura Noir, tror jeg. Første jeg tror det også var det. Og så året etter så var det Dødheimsgard og... Da var det DHG og Furse. Og Furse hadde vi... Med sin eneste omtrent, eller en av to konserter, tror jeg det ble. Ja, den er det mange som snakker om fortsatt, faktisk. Ja, selvfølgelig, fordi at Furse er et sånt veldig band som har blitt litt sånn... Det er egentlig veldig sånn oversett band, men som samtidig har en sånn kult following, og gitt ut masse skiver. Og han ville prøve seg på å spille live. Nå står jeg stille av hva han heter han sjefen der.
en sånn der einstrengt han også, men en veldig trivelig fyr, men han fant ut at han synes egentlig ikke noe om det. Det er derfor ikke det ble noe mer konserter, men det var gøy, for det funket veldig bra når det spilte for oss. Det var kjempegøy, og den kirkebenken, den sto lenge, som han satt og spilte på, den hadde vi lenge i den der garasjen, husker jeg. Og det var jo Valbo, Christian Valbo fra Obliteration var jo også med der, husker jeg. Så. Stemmer det, og det er sånn all-star line-up med han ene det var gøy. Fra Kolbrand, han Øyvind på vokal der, så det var gøy. Altså, det var moro. Nei, det er alltid gøy med litt debuter og noe som skiller seg litt. Det er det vi prøver å finne litt. Da. Og One Show Wonder Min Inferno blir bra. Også, altså det blir jo ikke bare black metal den lørdagen. Vi hadde jo vi skal jo ha noen på den lille scenen nå. For eksempel Psykofant skiller seg jo litt ut. Ja. Men det er et band som igjen har, sånn som Enslaved har utviklet seg gjennom årene, så har de referanser, altså så kan folk som liker Enslaved kan risikere å like Psykofant, for eksempel. Det kan jo være at noen får opp øya for et nytt band. Det er veldig mye snakkis om Psykofant. Det var vist kø på utsida av Revolver og stappa fullt når de spilte der, så mange som tror at de kommer til å gjøre det veldig, veldig bra, så det blir spennende å se. Jeg er spent på det, så det høres lovende ut. Psykedelisk rock, kanskje, vil jeg si. Ja, absolutt. Og da er jo helt naturlig å gå over til Morax, som er gutta fra Fusa. Det er du. Det er det mange som gleder. I hvert fall du, Olav. Ja, jeg gleder meg like mye der. Jeg har sett det et par ganger før, og det har vært helt fantastisk. Den skiva deres er jo, genial skive. Ja, det er den beste skiva jeg har hørt av metal i år så langt. Altså. Han er så dyktig, og det beste av den Fusa-gjengen som det er da, som har jo, nå har vi alle de bandene fra den gjengen spilt for oss. Ja, vi har jo hatt Reptilien og Inkulter og Sepulkre. Sepulker. Der må du hjelpe oss litt, Olav, hvordan sier man det? Sepulture. Sepulture er selvfølgelig, ikke sant? Det er denne stumme T-en. Men ja, så er det Morax, som er da Remi sitt soloprosjekt. Ja, det er det. Jeg er litt usikker på om det er hvem andre som er med der, Olav. Du vet, er Kato med der? Eller? Nei. Resten av gutta kjenner jeg ikke til, faktisk. Det er bare Remi vi kjenner. Ja. Men de er jo veldig hyggelige folk. Altså, dette er jo 4. gang vi har et band fra den Fusa-gjengen. Så det blir jo veldig spennende. Men så kommer jo Crème de la Crème, Marius. Og det er også et band du har foreslått i hvert fall 5 år, tror jeg. Jo, altså, for det er jo også snakker om et all-star-band fra Sverige. Tyrann, som er jo sånn tjo og kim, øs-pøs heavy metal på svensk. Tyrann. Og vi hadde jo de på kick-offen i fjor, og det ble jo da stor stemning og utsolgt og i det hele tatt, og samtlige av medlemmene har vært med i Enforcer en tid, spiller i Tribulation, har spilt i andre band, og så fikk jeg plutselig sånn der jernteppe selvfølgelig som man får noen gang, men uansett da, de er meget dyktige som sagt, som svenske pleier å være, og de var klare for å spille på Hovedfestivalen, og jeg har også en sånn DJ-fan som kommer spesifikt på grunn av Tyrann, og som klør etter å komme bare allerede på kick-offen og lurer på DJ-settet mitt og sånn, for jeg er vist verdens beste DJ, mener han. Ja, men det er bra. Det er hyggelig. og er veldig ivrig da, og det er hyggelig det da, men det er ikke alltid jeg kan gi han de svarene vi har, liksom, for det er liksom litt sånn der, jeg har en sånn lørdagslåt, nei, jeg hører på skiver, men ok, men veldig hyggelig fyr, men han sa at han kommer spesifikt, han og noen venner da, for å se Tyrann. Så gøy. Og det er veldig hyggelig, var veldig hyggelige folk også da. Vi hadde jo med i fjor, og det var Tobias, og de er jo kjempekoselige kjernekarer fra Sverige. Så det blir jo en del svenske band i år også, det er vi jo glad for. Det ble vel kortreist. 3 fra Sverige. Så det er bra, og noen av dem reiser også med bil, så det gjør jo logistikken litt enklere også. Ja, det gjør det også. Men Tyrann, absolutt, og Johannes, da får jo du være med litt også, for det har jo du sjekket litt som er glad i punk. Ja, det blir kult det. Ja. Jeg gleder meg til å se særlig Tyrann og det som står øverst der ved siden av Enslaved.
The Haunted. The Haunted, ja. En av de logoene jeg faktisk klarer å lese på den plakaten. Men jeg tror også hvis du liker punk, så Obnoxious Youth må også, det også er ganske... Skal jeg sjekke ut? Sjekk det, ja. Er det lørdagen eller fredagen? Det er på fredagen. Det blir fredagen, ja. Så da kan du heie på Olav, og så kan du gå og se på de etterpå. Ja, det blir bra. Ja. Og lørdagen, der er det jo også for så vidt, der er det gått litt flere billetter enn fredagen foreløpig, så det er jo ikke mer enn en sånn 170 billetter. Hvis man bare vil se en Slaved eller Tjudur og Helvetnier, da. Så da må folk få ut fingeren og kjøpe billett hvis de har tenkt å gå på det. Ja, ellers så lønner det seg alltid å kjøpe for begge dagene. Ja, du kan si det sånn at det var jo lenge siden vi var under 200 billetter, altså festivalbilletter. Så det er jo ikke så mange muligheter der heller. Så festivalen vår er jevnt og trutt i rute. Ja. Det er vi glad for, men folk må altså kjøpe billett da, hvis de vil komme. For blir du stående på utsida, så blir det sånn fear of missing out, FOMO. Ja, det blir det, og vi har ganske sånn lydtett og sånn. Altså, du har kanskje hørt hva jeg som DJ spiller, da, men det er liksom ikke det samme som de band. Jo, men du spiller kult du, Marius, og det blir god stemning i foajeen der, og det er også litt interessant, fordi det skjer jo litt der også. Og i tillegg til at du kan høre Marius og Sissi skal vel også Sissi skal spille sammen med meg på kickoffen i år. På kickoffen, ja. Men, DJ Snowflake, som er en meget dyktig DJ. Men skal hun være med litt? Hun og jeg hadde et DJ-konsept på AI som het The Gospel of Rock, hvor vi spilte alt innen rock-universet. Lengste konseptet jeg har kjørt, hvor det varte i 8 år, og så gikk dessverre AI konkurs. Sånne ting, så da, men ellers så vi kommer til å snurre frekk musikk, for hun også er liksom på nett, som det heter. Så nei, det blir gøy det, og kickoffen er jo 21. juni, så det er ikke så lenge til, det er det ikke. Og der er det enda mer begrenset med billetter. Det er det. Så der er det bare plass til 100 stykker, og der har billettene begynt å gå nå, og det er bare 2 uker, eller under 2 uker igjen faktisk. For da hadde vi litt sånn konkurranse og sånn. Hos Bjørn på den old school heavy metal radiostasjonen, så der har vi lodda ut litt billetter. Det er jævlig kult. Og så har vi jo der også i år Norgesdebut, altså Steel Inferno fra Danmark kommer, og de har jo også vært foreslått litt, og kommer vel med ny skive nå ganske snart, eller de kommer i hvert fall med noe ny musikk. Det kom i fjor. Og de har jo holdt på en stund, og det er band som har gått litt sånn under radaren, men samtidig ikke, fordi det er ganske mange som liker klassisk metal. Dette er folk som altså det har gått litt under radaren, men samtidig ikke, da, for å si det litt sånn enkelt oppsummert. Spiller klassisk heavy metal, power metal, speed metal, er det ikke det? Ja, speed metal, power metal, av det mer amerikanske slaget, og bytta vokalist også. De har jo bytta vokalist også. Jeg hørte jo på noen gamle skiver, der var det en kvinnelig vokalist. Ja, stemmer det. Nå er det en fyr. Men uansett, det er veldig bra band, altså, og de har gitt ut flere skiver, og jeg vet at det er en del folk som liker det blant annet av våre kjernepublikummere, og generelt egentlig, og sikkert en del folk som kommer til å bli positivt overrasket hvis ikke de har fått med seg de og kommer på kickoffen. For vi har jo også Execration. Ja, det må vi også nevne, at Execration, god klassisk death metal fra Norge, som har holdt på i mange, mange, mange år. Vi har hatt de også tidligere. Kan du si noe litt om dem, kanskje, Ola? Du kjenner jo godt til de gutta. Ja, nei, altså, det er sånn som alle burde komme og se på, hvis de ikke har sett det. Bare fet death metal som leverer live hver gang jeg har sett det, i hvert fall, så har det vært veldig, veldig bra. Og jeg har hørt mye bra ting om Steel Inferno live også, så det er lurt å... Jeg har smygtittet til inn på YouTube, og de er bra. Har du spilt sammen med dem, Olav, eller? Samme... Steel Inferno? Eller? Nei, du har aldri spilt med dem, men Execration har du vel kanskje spilt sammen noen ganger? Det har jeg nok. Det er jeg ganske sikker på. Det blir spennende. De er alltid kule
og fantastiske folk. Og Ja. Og death metal jo veldig i vinden for tida. Den Oslo Death Fest blant annet har jo blitt ganske populær og bra, den som i november i Oslo. ja. Så de spilte vel der i fjor. Begynte å komme mye bra norsk death metal etter hvert. Absolutt. Ja, vi har begynt å få en liten knippe med bra band sånn opp gjennom de siste 10-15 åra allerede. Sånn sett. Så, og det ikke bare det, for liksom Norge mer kjent for black metal, men vi har mye mer enn det jeg byr på, som det kommer altså innenfor metal-sjangeren, som viser seg innen de 10-15 siste åra. Og Execution de spiller klassisk death metal, men samtidig de har noe unikt over seg, og veldig dyktige som sagt, til å spille. Og ja, som sagt, Olav beskrev de veldig bra, og vi har hatt de til og med en gang hvor vi booka de sammen med Obliteration og Discord. Det stemmer, vi hadde en sånn egen death metal-kveld før Elbotten, faktisk. Stemmer det. You know? Det var da vi hadde innbrudd på Kolben, og de stjal alt som var av de stjal masse øl og sånn, for vi skulle ha en konsert dagen etter også. Og så forsvant en jakke eller noe sånt, men de dyre gitarene og sånt til gutta, det hadde de ikke rørt. Så dette var tydeligvis noe dritlogi. Da var det spesifikt, da var det veldig spesifikt hva de ville ha, skjønner jeg. De hadde tatt ut de dyre trommepedalene for å følge med noen sixpacker med øl, liksom. Ja, ikke sant? Så det husker jeg var vi måtte anmelde og forsikring, og det var ikke måte på. Og så var det en skinnjakke som ble borte eller sånt. Jeg vet ikke om den kom tilbake, men vi kan kanskje høre med gutta Execration om man har fått tilbake den skinnjakka. Det må vi gjøre da. Ja, det skal jeg gjøre. Vi husker det. Så det husker jeg faktisk når vi hadde dem sist. Og så spilte de en gang på selve Hellbotten også, tror jeg. Ja, de har spilt en gang før, det er tredje gang vi har det nå, tror jeg, faktisk. Ja, sånn sett, ja. Men da vi jo over på, og dere var jo med i juryen også, gutter, på den Hellbotten Metal Battle. Vi nevnte jo Pats, som skal spille som vant, og som skal spille på fredagen på hovedfestivalen, men på kickoffen så ble det jo også plass til Rioter, og hva var det som fikk deg, Olav, til å legge din elsk på de unggutta fra Haugesund? Nei, du vet, liker best trash metal, da. Ja. Og de spilte kul trash metal, inspirert av 80-tallet, selvfølgelig, som alle bra trash metal-band Yep. Så de absolutt, altså, i min gate, det bandet der, så det var ikke noe tvil hva jeg synes var best da. Nei. Men, jeg liker mest ting som høres ut som det fra 80-tallet. Fra den tiden hvor hjulet var ordentlig rundt, og det pleier å funke bra. Og Max Kred, for de kom jo et stykke unna fra da. Ja, de gjorde faktisk det. Og kjørt og greier, og jeg skal si sånn, bassisten kjørte jo slembukser à la Cliff Burton, og hadde en liten bass-solo sånn, som midt i en låt, altså sånn, som noe som Metallica vel gjort i gamle dager. Ja, de var kule. Så det sånn band som ikke folk kjenner så godt ennå. Enda de gitt ut et album og en demo, men hvis du liker for eksempel Steel Inferno, som også veldig 80-tallet, og selv Execration for den saks skyld, så vil dette passe, så vi har en ganske sånn bra løsning der. Og så har vi et band som jeg tror nesten du må fortelle om, Niklas, for det har ikke jeg rukket å satt meg så inn i. Nei, og de har ikke gitt ut så veldig mye heller. Det jo Ivris da, som det siste bandet, som et sånn, hva skal jeg si, litt sånn Doom-aktig? Shoegaze, litt black metal-elementer. Vi hørte litt på det sammen, Olav. Så du kanskje litt flinkere på sånn sjanger enn meg, så bare arrester meg hvis jeg sier noe feil. Men, nei, jeg ikke noe flink på sjanger. Altså. Nei, men jeg tror kanskje jeg traff litt på så de blander litt. Dette jo og det litt gøy, for dette jo Tore som spiller i dette bandet, og han var jo med å starte Hellbotten og var jo med i Sounds of Unity og har vært med ganske mye tidligere å arrangere inne på Club Maiden, og han var jo med å få The Haunted inn den gangen når vi hadde Boots and Sneakers og sånn. Så det hans band, og han jo fra Kolbotn og sånn, så alle som kjenner Tore må komme denne dagen og se på dem, og de har heller ikke spilt så mye før. De spilte på Vaterland nå forrige helg. Det tror jeg var første gang som var sånn offisielt, da. Så det liksom en mulighet til å se på dem, da. Så det tror jeg kan bli veldig spennende. Jeg tror det 4 band
som representerer Hellbotn på en god måte. Ja, faktisk sånn sett, det skal sies at sånn totalt så representerer de egentlig Hellbotn sånn veldig kort oppsummert, det har du rett i. Og, men de har en demo på Spotify og eventuelt Bandcamp. Jeg tror ikke de har lagt ut denne, jeg tror de jobber med det. Jeg snakket med Tore på telefon, og da skulle for de er vel fra England, en del av det i bandet hans også. Jeg lurer på om de skulle til London og spille inn og skive inn og studio der, og sånn, men det kan vi høre med Tore om. Om det er liksom internasjonalt sånn sett? Liksom. Ja, litt. Så det blir veldig spennende. Og så tenker jeg, det er 4 band, det er kickoff, det er 21. juni, det blir uteservering. Det blir DJ Metal Bastard og DJ Snowflake. Og i tillegg så skal vi også prøve noe nytt, for det er jo ikke O'Learys på Kolbotn lenger, så det blir Herman Husmann. Så det blir veldig spennende å se hva de kommer opp med av meny. Det gleder jeg meg veldig til å se hva vi kan få der. Så da går det an å få en smakebit på hva de er og blir. Og det blir sånn håndholdt mat da, altså det passer litt inn til oss. Det blir en matbod med de. Så det blir veldig spennende å prøve det også. Og jeg tenker at billetten snaue 300 kroner, 4 band, helkveld med DJ. Her er det bare å kaste seg rundt og bestille billetten på Ticketmaster, for det er begrenset med plass. Og i fjor ble det utsolgt. Jeg tror dette blir veldig bra. Jeg ser veldig mange av de som har kjøpt billett allerede er kjenninger av oss som alltid støtter opp og kommer. Hvis man likte den gamle Hellbotn, så er det liksom den stemningen man får. Det er jo koselig. Det er der vi begynte, og da har du hele den der, nå blir det ikke mer grill da, men det blir liksom den utserveringen som er sånn koselig, bare rett og slett en god stemning. Vi pleier, nå er det jo, som sagt, dette blir da i juni, og ok, det er mye vær etter landet, men vi fikk løst det veldig bra i fjor, som var første gangen hvor det virkelig været ikke var med oss. Men da hadde vi sånn fin teltløsning, og det funket så bare det, altså. Insulerte bra, mener jeg. Men vi satser på sol i år, da. Ja, vi gjør det. Og det er lørdag 21. juni. Det er snaue 2 uker. Ikke til helga, neste helg. Så det er bare å kaste seg rundt og bestille billetten på Ticketmaster og ta på seg danseskoene og komme. Rett og slett. Ta på seg det lange håret. Ta på det lange håret, ta på parykken. Bermuda-shorts og... Spar, skjegg og kom. Nei, jeg tror det blir veldig bra. Og her er det også mulighet til å oppdage nye band, i tillegg til å kanskje første gang se Steel Inferno i Norge. Tenkte jeg det. Det gir jo oss litt motivasjon til å booke litt sånne type band også til Hellbotn, hvis folk stiller opp og kommer, selvfølgelig. Jo, selvfølgelig. Og i tillegg til at man kan sjekke litt nye band som Rioter, og de var jo veldig hyggelige, disse gutta fra Haugesund. Og jeg må jo si, det er jo veldig hyggelig at de skal bo i leiligheten til Espen på Vålerenga. Så da fikk vi liksom spart litt kroner der også, for det er jo ikke bare å få inn et band fra andre siden som er Nei, de kom jo langveis fra, og det var morsomt, for det verste at de satt jo backstage når Niklas annonserte hvem som hadde vunnet, så når liksom de kom tuslende sånn ut, sånn etterpå, og alt var egentlig ferdig, så bare så slo de meg liksom, fikk dere med dere at dere vant noe som helst? Nei, dere skal spille, dere vant andreplassen, og de bare, kult! Neste år vi har Metal Battle, så må vi sørge for at alle er på backstage, her er det jeg leser om resultatet. Jeg får gå rundt der som bare sørger. Men det er også en måte å komme seg inn på både Kickoff og Hellbotn-festivalen. Vi startet det jo litt også fordi vi får jo vanvittig med henvendelser fra band som har lyst til å spille hos oss, og det er jo selvfølgelig kjempehyggelig, men vi skal ha 12 band, og kanskje 3-4 band på kickoff, så hvis man ønsker å spille hos oss, eller vise seg fram for et publikum, så er Metal Battle absolutt en scene man kan komme inn der, og om ikke man kommer med, så blir man i hvert fall sjekket opp av en del folk i musikkbransjen. Det er jo fint det også. Og så har vi nå funnet ut system hvordan det ikke er noe vits å prøve å jukse når du skal stemme på band deres. Nei, vi skal finne et vanntett system, så vi må få med det yngre. Neida, vi greide å løse opp det. Koselig når sånn unge nye fremadstormede band får mulighet til å spille.
Ja, absolutt gærent. Og det igjen faller tilbake til det som Niklas og vi som, eller det som vi på Hellbatten alltid har vært, ikke bare, ja, altså mye av det at vi vil fremme nye band. Ja. Det viktig for oss. Det viktig, absolutt. Og det fint å sjekke ut, og det var jo, vi skulle jo ha med, husker ikke hvor mange det var var vel 5 band per kveld eller noe sånt nå, eller 6? Nei. Ja, det ble 4 per kveld. 5 per kveld kanskje? Det ble ikke bare 4 per kveld denne gangen da? Jeg tror det ble 10, men det var i hvert fall 20 band som prøvde å komme med da. Ja, det så var vi måtte absolutt, plukke 10 band. Ja, for det ble noen avlysninger, eller et band som ikke kunne. Det var et fra Stockholm, nei fra Göteborg, som egentlig var veldig kul som punkband, men de kunne ikke allikevel. Ja, jeg vet. Og så var det jo noen band som har holdt på en stund også. Det var jo noen i både 50 og 60 år som meldte seg på. Jo. Noen kom med, noen kom ikke med, men det i hvert fall en måte å vise seg frem på. Det klart, altså kommer du og spiller der, og du har 2 fans, så sier det seg selv at da blir det kanskje vanskelig å spille på hovedfestival vår. Det lønner seg med fans. Det jo, man må jo si at det jo publikum jo også som sagt med å stemme, og så det noen av oss av vi som i juryen fra Hellbatten som sagt som med å stemme, men det publikum som først og fremst stemmer, så der har det alt å si at du tar med deg folk. Jeg skjønner hvis du kommer langreist fra, så det vanskelig å fylle bilen med liksom 20 pers liksom, men hvis du lokalt, da, så har du jo muligheten til å kan de ta bussen, ikke sant? Ja, absolutt. Og Pats som vant, de vant jo fordi de hadde flest publikum. Gjorde det. Og det var det eneste bandet hvor ene medlemmet, han veldig hyggelige trommisen, kom tilbake dagen etter. Ja, det gjorde han. Det var veldig og det var jo bra da, siden de vant. Ja, faktisk. Men det likte jeg, at han kom og sjekka ut de andre bandene også. Han var kul da. Kudos og kred og alt til han som gjorde det. Og han var også en veldig hyggelig fyr. Vi snakket litt med han etterpå der. Han tok på seg rollen som verdens fattigste trommis, så han hadde ikke engang egen trommesett. Nei, det var noe sånt da. Og selv om Pat spiller litt sånn moderne metalcore, så var han veldig glad i ordentlig gammeldags D-beat punk, og da ble jeg veldig entusiastisk i går da. Så han prøver å lure D-beat inn i Pats. Kanskje vi får en overraskelse den fredagen 22. august, Hvem vet? Nei, det blir spennende å se. Og så må det jo også nevnes da. Vi har jo nå vært gjennom alle bandene selvfølgelig, og DJ. Marius skal jo, eller DJ Metal Bastard. Ja da, jeg har vært i alle år. Skal jo snurre også på festivalen vår i foajeen der. Og det jo ikke bare DJ vi skal ha der. Vi skal jo også ha servering selvfølgelig, så vi bygger jo om hele stedet til bar. Vi har jo et fantastisk crew der med barcrew som disker opp og serverer. Og så har vi også Katakomben med oss, som selger skiver for både sjappa si og alltid vært med og for bandet, og det synes jeg en kjempefin gest. Og Einar skal spille også. Ja, Einar skal jo faktisk spille Inferno, så han må ha en stand-in han da på... Ja, men det hadde vi i fjor også, for da skulle jo Kenneth spille. Ja, og han... Hans Jørgen spilte jo med Discord, så alle de... Men de finner ut av de deler på. Ja, det gjør det. De proffe de også. Så da går det an å kjøpe skiver på hele festivalen. I tillegg så blir det også i år live tatovering med Nelvik Tattoos. Og en god historie fra fjor. Han sjåfør i år, han som tatuerte Hellbotten på hele leggen. Så det litt moro. Det blir ikke bedre enn det, synes jeg. Det får jeg si. Jeg har faktisk vi har noen bilder av det også på Facebook som ligger ute, så det kan du bare klippe inn, Johannes, når du skal redigere, for det litt kult å da ligger han Sivert der med leggen full. Det litt veldig kult da. Så da har han Hellbotten Metalfest og ikke med året liksom, eller? Nei, Hellbotten, liksom selve Hellbotten nedover leggen. Og nedover, ja. Wow, kult. Dritkult. Men vi har jo hatt disse tatovørene, det jo et par år nå. Ja, og det som moro, det at vi har akkurat gjort en avtale, det kommer litt mer reklame for det etter hvert, men første året vi hadde live tatovering, så var jo det med Trine Grimm og Nick Morte. Men vi har vært så heldige at Nick Morte, han har flyttet til Kolbotn. Og han kommer og skal ha dark art, hvor han kommer til å ha med seg en del kunst og sånn, som skal henge rundt, som det også går an å bestille eller kjøpe, har jeg skjønt da. Så det blir jo kjempekult at vi får inn litt kunst der også. Ja, det ser du.
Og i tillegg så har vi jo selvfølgelig eget festivaløl fra Ølsmia. Det har vi jo i år også. Jeg fikk en del av skissene fra Sara, som lager plakatene våre borti Stockholm, og det så veldig kult ut. Men så kommer det enda noe nytt, og det blir nytt i år. Vi skal ha vår egen hot sauce. Fra Fendab, som laget av Espen, som da heter Hellsås. Selvfølgelig måtte det hete det. Selvfølgelig heter det Hellsås. Ja, men det klinger bra. Og det skal vi prøve å få til på kickoffen. Sånn at folk kan da kjøpe Hellsås på kickoff. Og på Hellbotn selvfølgelig. Og vi skal også prøve nytt i år å få festivalølet vårt klart til kickoffen. Så da går det an å kjøpe både hot sauce og festivalølen vår den dagen på kickoff. Så enda mer grunn til å komme på kickoff. Ja, enda grunn. Det er enda grunn til å komme. Ja, det får så det skjer jo litt annet også, da. Og så er vi jo glad for alle disse sponsorene som er med. Og det blir jo litt spennende å se. Både Vinora og Herman Husmann og veldig mange av de lokale sjappene rundt der har tenkt å gjøre litt greier rundt den helga. Så jeg tror det kan bli veldig spennende. Og så blir det jo spennende å se hva slags mat. Ja, det er det da. De serverer jo husmannskost, disse nye, det som var da O'Learys, holdt jeg på å si. Så at jeg fikk vite at de hadde som sånn, hva som hadde vært det nærmeste, som ikke er så nødvendigvis husmannskostaktig, var vel pizza eller noe, tror jeg. Ja, de hadde visst pizza, og så har de jo kjøttkaker i brun saus. Og lapskaus. Lapskaus er jo sånn man kan ha i en liten bøtte. Svinekam, og de hadde noe biff. Og det var mye forskjellig der, så jeg vet ikke hva men de må jo kanskje tenke litt hva de vil ha meny på. Noe som er praktisk. Ja, og så er det jo nystarta, så jeg tenker at de har sikkert fingra fulle av nye ting og oppstartsgreier og sånn, så vi får evaluere litt etter kickoffen og gi noen tilbakemeldinger om hva vi syns funka. Ja, det må vi gjøre. For jeg har vært vant til O'Learys med grillen og sånne ting før, og så har de slitt litt, vet jeg. Det er vist litt mye røde tall med de serveringsstedene på Kolbotn Senterpartiet. De må brukes. Hvis vi vil ha serveringssted på Kolbotn, så må vi bruke det, folkens. Sånn er det bare. Det er bra at man kan spice opp all mat med litt hot sauce. Ja, ikke sant? For det kan man. Jo, Olav er jo glad i litt sånn spicy ting. Men blir det sånn, hva skal jeg si, sånn normalt, sånn spicy, for det er ikke alle som ikke liker sterkt, eller blir det for... Det blir sterkt, det blir sånn, altså det er helt fint å ha på tacoen og pizzaen og hamburgeren og sånn, altså det er ikke sånn at du må tylle inn på yoghurt fordi det brenner, men du kjenner det. Litt sånn. Og det som er gøy, det er helt fermentert da. Jeg snakket mye med Espen, og han er kjempeflink, så han driver med batcher og hakker opp, og jeg har til og med fått smakt, denne her blir med ananas, habanero, og det blir kjempegodt. Men jeg fikk også en sånn som hadde lagd med banan, og det var jo dritdigg med banan på taco, liksom. Så han har masse andre. Fendab heter den han har lagd. Det er familiebedrift. Og helt nystarta på Kolbotn, og vi elsker jo å støtte de som starter opp på Kolbotn. Mer eller mindre. Men Stig, han lager jo alt av t-skjorter og hettegensere og de tingene der, og så får vi jo disse plakatene fra Rolf Ottosen. Erik lager jo de, så vi er jo veldig fornøyd med alle de vi har med som sponsor. Da. Og så har vi jo vært innom Quality Hotel, selvfølgelig, som jeg er glad for å ha med oss også i år. Og pengene vi får fra Kulturrådet og Akershus fylkeskommune, og ikke minst Nordre Follo kommune. Kjempeviktig at vi får støtte der, og så er jo det fantastisk vi har med Kolben. Se der, der ligger den. Se der, ja. Så kult. Det var ikke gærent. Det var sånn nettopp. Ikke sant? Ja, dritkult. Det er ikke sikkert han trenger å kjøpe billett noen gang. Du kan bare skanne leggen. Skanne leggen, Men det er veldig kult, da. Så hvis det er noen andre som har lyst til å ta en Hellbotn-tatuering, for eksempel, så er det jo bare å bestille hos Nikolai, da. Eller hva som helst. Altså, jeg ser jeg har sett liksom bare sånn at han har noe å drive på med, og det tar litt tid å tatuere uansett, ikke sant? Men det kommer an på størrelsen og sånne ting, men det virker som han har noe å drive på med i løpet av hele festivalen. Absolutt, og jeg så det alltid var noen der borte som lå på den benken hans, og det er ikke liksom veldig mye kule ting. Veldig mye sånn i svart-hvitt, eller sånn, hva heter det? Du som har peiling på sånne ting, Johannes, som er sønn av Black and Grey.
Black and Grey, ja. Black and Grey. Ja. Det kalles det. Ja. Jeg tror det. Birdie. Hva skal du si? Faren din? Ja. Ja. Faren, Ja. Birdie har tusja meg. Min aller første tatovering. Ja, se der, ja. Da er det bare å flekke. Og han sa til meg at jeg tror du kommer tilbake. Og så sa jeg, hva som får deg til å si det? Det er noe i blekket. Vel, han tok ikke feil, Nei. som du kanskje ser. Ja, men nå må vi se, da. Kan vi bare få se hva faren til Johannes har tatt med? Forrige gang hadde vi Bård. Han hadde også vært hos faren til Johannes. Jeg skal til faren din. Ja, da. Har du ikke gjort det enda, Olav? Snakket ikke vi om dette i fjor? Ja, nå skal vi få til i sommer. Jeg har vært innom og besøkt den. da. Det var platecoveret på Destruction, var det ikke det? Jo. Ja. Jeg gleder meg veldig til hva Olav. Har du tenkt på så hva det skal være? Ja, det er skallen fra Destruction. Det har vi jo snakket om før. Ja, for Bård hadde sluttet, han var ferdig, han nå. Ja, jeg skal starte nå når jeg blir gammel. Jeg hadde liksom opprinnelig bestemt meg for, før jeg fikk alle disse andre rare ideene. En av mine aller favorittband, det er ikke så veldig metal da, selv om de spiller på metalliske dingser. Ja. Oi! Ikke det mest originale, tatoveringen. Sånn. Der er den. Er det den? Einstürzen den Obauten. Og den har faren til Johannes tatt på her? Birdie har tatt denne. Ja, det den var har ikke vært shine up eller noe som helst, så den er fra 2005. Ja. Som markerer nå da i år 20 år som nykter for min del fra heroinhelvete. Ja, det er kjempebra. Grattis med det. Jo, takk. Og det er vi glad for også, for da er du her. Ja, jeg har faktisk vært erklært død. Ikke noe, det er ordentlig oppskutt. Men, ja. Det er ikke alle som kan si det, Marius. At du er død. Nei, det kan du si. Jeg møtte ikke lys eller noe, men de fikk meg liv igjen. Det var hyggelig. Ja. Sånn sett, så nei da. Fikk en ny kjærlighet for death metal etterpå. Hva? Du fikk en ny kjærlighet for death metal etterpå. Ja, faktisk. Men en av de sjangerne som kom tilbake, du vet, når man har vært eller alle vet ikke det heldigvis, men når man har vært drevet på med heroin sånn på den måten der, da, bare for å si sånn kort om det, så blir man liksom følelsesmessig frosset ned, og når musikken kom tilbake igjen da, eller følelsene da, så var death metal en av de sjangerne som kom først. For det er en av de sjangerne som betyr mest for meg i livet mitt, sånn sett, så ja da. Så jo da, tilfeldigvis så ble death metal, ja. Da er det flaks at det kommer nye band som Aberration. Ja, faktisk. Sjefer over de fleste. Jepp. Og den har også vært på, som jeg sier, den har også vært på lista til folk rundt omkring på store podcaster som jeg ser på innen metal-sjangerne verden rundt. Så. Ja, de har jo vært veldig mye rundt og spilt nå også. Ja da. De har kommet vel akkurat hjem fra turné nesten, som varte ganske lenge. De spilte i hvert fall også på Maryland Death Fest. Ja. Det var vel i år, det tror jeg. Eller nei, det var i fjor det faktisk. Og det er jo en sånn veldig kredibel death metal festival i Maryland nødvendigvis. Og der er det alltid mye kule band og sånn, så jo da, de er så aktive som de kan da, for at vokalist-gitarist Magnus har jo nettopp blitt pappa og sånn, så han har liksom ikke muligheten til å turnere så mye som man ville, eller kanskje kunne ønske og sånne ting, men de prøver, de gjør så godt de kan da, som sagt, sier han. De var vel ute en tur med Stress Angel også. Ja, stemmer det. Og så er jo Arild, altså fra Obliteration er med her, veldig mye av det han tar i bly og gull. Ja, han kan dette med litt. I min gane i hvert fall, han er flink på å lage låter, og jeg ser både med Necromantion og Obliteration og nå Aberration, og han var jo også med Black Viper. Ja, han var også med Black Viper også, ja. Og han er utrolig dyktig, og han er en av de, sammen med Obliteration sin trommeslager Christian Valbo, en av to av de folka som jeg innenfor av nyere norske musikere som jeg forstår hvorfor de ikke har fått noe sånn form for sponsor, altså noen sponsorer av for eksempel i forhold til da, enten gitarpicks i forhold til Arild eller strenger eller sånne ting, eller i forhold til trommestykker i forhold til Valbo, fordi de er på verdensklassenivå. Altså. Ja, helt enig. Altså, det er altså objektivt sett, sånn sett, altså, det skal sies, men sånn er det. Men da må man også ut og vise seg frem, da, og der har Valbo vært den som har vært mest fremme på der, fordi han har jo spilt i Aero Noir, som har jo turnert mye da. Nå har de hatt en pause, men nå er de tilbake igjen også. Ja, nå er jo de ganske ivrige også. Ja. Nå fikk jo, jeg var så heldig at de gutta fikk jo lånt bort alle disse patronbeltene. Stemmer det, patronbeltene. Ja, og jeg kan ikke så mye om patronbelter, så jeg ble jo stående og skjønte hverken opp ned, fordi både disse gutta i Bombers, som vi hadde i fjor, og Sodom,
Synes jo dette var veldig kult, så de begynte jo å demontere og lage sine egne varianter, for de skulle jo passe til dem og sånn da. Så, Man kan jo, etter størrelsen, vet du, så kan man bare ta noen, Men Kato kom da, og han skjønte at det var hans, og så det Sindre og Arild sine da, men det må jeg få levert det til Arild sitt ganske sånn tynt og smalt, vet jeg. Ja, men det litt kult da. Da har jo Sodom og Bombers brukt beltene deres. Og ikke alle kan si det. Nei, ikke alle kan si det. Jeg har patronbelte som har blitt brukt på Hellbotn av Sodom. Tom Engine og kult. Så det var jo veldig kult. Og Sporty, de stiller jo alltid opp da. Så, ja. Men det jo litt gøy, for det er jo kanskje det Kolbotn også kjent for. Nå har jo ikke vi snakket så mye om Kolbotn denne gangen. Det har blitt veldig mye Hellbotn og band og sånn, men det jo kanskje det Kolbotn kjent for også, at det har dyrket fram veldig mange bra band innenfor ekstremmetall. Ja. Altså det ikke tilfeldig at Hellbotn, selv om vi ikke en black metal-festival, som noen kanskje tror, så vi hellige vi mot den hardere metallsjangeren, og det en grunn til det. Og det fordi at det liksom den sjangeren som Kolbotn mest kjent for, da, siden dag 1, siden liksom, selv om vi har hatt liksom litt ymse andre band innenfor metallsjangeren selvfølgelig, men likevel så Kolbotn har etter hvert blitt på kartet det også. Ja, og hva kommer det av, tror dere? Hva det som med Kolbotn? Hvorfor kommer det så mye bra band herfra? Liksom? Det altså vi litt sånn, hva skal jeg si, vi jo nære Oslo da, men samtidig så vi, tror jeg, utenfor byen nok, sånn at vi likevel isolert nok til at man kan liksom finne på noe eget og unikt, tror jeg. Ja, jeg tror det. Det noen som mener at det noe i Kolbotn-vannet, eller tjernet, eller hva vi skal... Ja, det noe i det vannet der, og det sånn... blåalger, det. Ja, ikke la bikkjer i badet der en gang. Nei, ikke la fisken svømme der. Men jeg tror også litt shout-out til disse ungdomsklubbene. Absolutt. Rundt omkring. Det har vært mange som har vært og øvd der opp igjennom. Johannes jo en som jobber her ute. Jeg har jo jobbet her ute og vi hadde jo Tårnåsen-festivalen før, hvor vi hadde masse band på besøk og sånn der også. Sumprock gikk jo av stabber nå på forrige helg, og det var masse bra band der, Johannes, synes jeg, som... Det ble suksess, det. Ja. Og så husker jeg til og med gamle Kolbotn kino hadde jo også, hva heter det, De hadde konserter der en gang i år også, nye band. Hvor jeg så Beyond Dawn i begynnelsen. Ja, jeg spilte også... Follow-rocken, var det ikke det? Jo, ja, det var det. Follow-rocken. Jeg spilte, jeg tror det var debutkonsert på Follow-rocken i Kolbotn kino. Ja, ikke sant? Med, det var i hvert fall det som ble Lamented Souls. Morax, originale Morax. Ja, vi het faktisk Morax til å begynne med. Var Rogga med der? Nei. Han spilte noen Mops Swingers eller noe sånt. Ole Jørgen, Einar, Peter og meg. Ja. Ja, ikke sant? For jeg mener å huske at når vi spilte, for jeg spilte også band, vi het jo da Volt den gangen eller noe sånt, tror jeg, eller om det var Sordos og Boredom, det husker jeg ikke, vi var punkband, og da mener jeg å huske at når vi spilte på Follow-rocken, så kom Ole Jørgen, jeg tror han gikk opp på scenen ganske mange ganger i forskjellige typer band, at det var liksom, man bytta bare gitarist eller trommis, og så... For det var jo litt sånn på den tiden at man spilte i flere band. Ja, det har jo blitt en mer greie enn noen gang før, at folk spiller i 100 band. Men, se på Kato spiller jo i mange band, Arild og Sindre og gutta. Det var jo alltid... Olav, ikke minst, du spiller jo i mange band. Når vi hang på Elm Street før i tida, så var det sikkert 78 000 band som ble dannet i løpet av de 10 årene. Jo, det ikke tull engang. Nei, det ikke tull. Det var mye band som ble dannet på Elm, det sånn det skal sies. Men, uten en eneste øving, da, de fleste av de. Ja, for å si det. Det mye band som aldri ble dannet. Har du hatt mange som har dukket på døra her, Olav, og så sagt, kom igjen da, vi skal øve, vi skal jo starte band, jo! Ja, vi snakket jo, nei, altså, jeg har vært med, blitt med, liksom sagt ja til et par band som jeg kanskje ikke burde ha sagt ja til. Ja, ikke sant. Fordi at jeg ikke passet til å spille sånn musikk. Du ombestemte deg dagen etter? Du var bare tøff. Jeg hadde en øving med Dødheimskar. Ja. Du har vært med der, ja. Ja, på en øving. En øving, ja. Verdens triveligste folk, men jeg jo ikke noen sånn black metal-kiss. Nei. Det morsomt, da. Ja. Så jeg har hatt et par andre... Jeg fortsatt med i et band sammen med Bård fra Vaklevoren. Jeg tror jeg har vært med der liksom i 10 år nå, og så har vi hatt en øving. Jeg stemmer for han startet. Har du noen navn på det?
Ja, nei, det er vel byttet et par ganger, men jeg er så dårlig på navn. Nei, jeg bare vet at det er Bård og Kristoffer som Ja. Men det er fra Vaklavoren, Bård, ikke sant? Ja. Jeg har jo også spilt den i Frashcan Darlings før det også, men hva var stilen der da? Litt sånn trash metal. Ting, Men dere har hatt én øving? Ja. Vi var mest opptatt av å drikke øl akkurat på den øvingen. Ja. Men det var overraskende. Der du er mest aktiv nå, er vel egentlig Coffin Storm? Ja, vi tar ting rolig der også. Ja. Dere ga ut skive, ja. Ja, det er et år siden. Liksom, vi har over et år siden vi ga ut skiva, og lenger siden vi øvde. Ja. Og det blir ikke noen konserter der, i hvert fall. Nei, det blir ingen... Nei, og så er det ikke noe stress med å lage noe ny skive. Men det blir en skive til på åpenvis, da? Ja, altså vi har nok materiale sikkert til 3 skiver. Jo. Men... skal vi starte band, eller? Jeg mangler jo Olav. Ja. Nei, dette blir min siste konsert, i hvert fall. Ja. Det føler jeg meg ganske sikker på. Ja. Ja, det pipler musikk ut av meg, merker jeg. Altså, men det er ikke metal, faktisk. Men da vet dere det, folkens, at hvis dere vil se Olav en aller siste gang på scenen, så er det bare å kjøpe billett til Inferno, One Show Only den 22. august. Står det også, som sagt. Og så skal jeg holde meg litt i bakgrunnen, så hvis dere ikke vil se meg, så skal dere slippe det. Så slipper dere å se. Ja. Da kan dere bare ta litt bilder i bakgrunnen. Jeg står liksom på siden, og så litt bak. Også. Da skal jeg stå på sånn kost og dytte deg fremover backstage. Håret fremover sånn, så at ingen ser at det er Lysmann kommer til å ha sånn spesiell sånn beskjed, ha ekstra mye lyspola. Ja. Vi skriver Olav over på... Nei, men det blir bra. Det gleder vi oss til, faktisk. Og så er det jo litt moro, da, for det er jo mange... Det er som du sier, man spiller jo i mange band når man er der. Jeg vet ikke hvor mange band har du spilt, Johannes? Oi, nå ble jeg overrasket. For du er aktiv fortsatt, du, lite grann, er det ikke det? Men det er sånn der, vi spiller, hvis det er noen som husker den der Ut i vår hage-sketsjen med Apropos-bandet, og synger om pinse, endelig er pinsen her. Vi prøver å få til den ene låta som kanskje vi kan leve på, da. Litt sånn feitere. Hva med Himmelsbrett? Så det er skikkelig sånn dad rock, yacht rock stemning. Men nei, det har jo blitt noen, da. Det startet jo med punkbandet Høygir, og så spilte jeg litt sammen med, eller jeg spiller for så vidt litt sammen med fatteren fortsatt, i Bar & Buddies, som er en sånn rølpete countryband. Ja, først han er band, han også. Ja, han har holdt på mye, vet du. Og så er det Apropos-bandet, da. Bikkjer. Ja, men det der punk, var det du og Adrian, eller var det bare sånn klubbprosjekt? Ja, det er bikkjer. Det er bikkjer, når du spiller bass. Ja, da spiller jeg bass. Ja, dere, er det riktig å si at dere er kledd ut som litt sånn tennisspillere, eller? Ja, det stemmer. Ja, det gjør det. Og det synes jeg så, at det var noen sånne tennisassosiasjoner der. Ja, det passer bra. Skikkelig pannebånd. Ja, det svettebånd og korte shorts. Svettebånd og kort shorts. Enten det eller sånn båtklær, eller golf. Et eller annet sånt. Det er litt sånn yacht-rock. Jeg har jo arrangert noen konserter med dere også, jeg faktisk. Det har du. Back in the days. Var det på Sowot, eller var det Maiden? Det var på Maiden. Sowot har jeg vel aldri hatt gleden av å sette mine bein i. Det heter Garage. Garage, ja. Men hadde jeg en konsert med dere på Garage, eller husker jeg feil? Det kan godt hende det. Vi har spilt en del ganger på Garage. Men... Jeg husker jeg hadde det på Maiden, i hvert fall. Maiden husker jeg også veldig godt, sammen med Feilfødt. Sammen med Feilfødt, ja. Det var gøy. Det var gøy. Og så hadde jeg dere med Silver på, men det var på Hølet da, på Tårnåsenklubben, jeg jobbet der. Stemmer det. Da var vel du ungdom, da? Da var jeg ungdom, ja. Way back, så gammel er jeg blitt. Ja, og så gammel er jeg blitt også. Ja. Her sitter jeg med, punkeren med måne. Jeg hadde den fargen på skjegget, jeg også, da jeg ble pappa, og jeg bare sier det, Johannes. Det er bare sjarmering med grått. Ja. Nei, det er bra. Nei, det er morsomt det, altså, men det er fint med litt Kolbotn. Jeg tror grunnen til at det kommer mye bra fra Kolbotn er jo også fordi man har mye bra forbilder, og så har det jo vært mange flinke opp igjennom, altså som har bidratt til å løfte andre opp. Da. Jeg tror man var flink til å framsnakke området, som det heter, når det kommer nye band. Og så er man flak som har liksom personligheter, altså som Gylve for eksempel. Han har også vært flink til å dra fram mange av disse bandene.
Ja, altså, han jo en veldig primus motor, da. Det skal sies. Altså, han jo spiller et band som har faktisk gjort musikkhistorie, så det kan ikke alle band si, liksom. Så og en såpass personlighet som såpass kjent at jeg husker jeg i forkant i god tid før Coffin Storm-skiva kom, så drev jeg med sånn snikepropaganda og skrev om at det kommer et nytt prosjekt med Gylve, som jeg skrev, ikke Fenris, som jeg skrev Gylve, også med medlemmer fra band som Ole spillere og sånne ting, og så tok det ikke, det tok kanskje et par timer, så fikk jeg plutselig sånn via Facebook flere sånne på chatten fra folk jeg ikke vet hvem fra utlandet om at I heard about a new project from Fenris og sånn, men da jeg skrev ikke navnet på bandet, og jeg skrev det blir ikke livekonserter, og jeg skrev dette ikke black metal, det blir doom metal. Men da var det flere plutselig som bare var veldig interessert i dette. Men Gylve jo på en måte vårt områdes kjendis, sånn sett. Han det. Altså, selv om han kanskje ikke vil det. Så nei, han en veldig anti-star, men du vet, det var jo et år hvor det kom en fyr fra India eller noe, som kom fordi jeg spilte sammen med Gylve da når han var DJ, og han kom kun på grunn av at Gylve var DJ. Festivalen var sånn, det var mens vi fremdeles var på Lille Scena, men da kom han kun for at Gylve, som var hans forbilde, var DJ, og festivalen var sånn bonus. De sier litt. Sånn, det sier litt. Men det var jo en tid, for de 3-4 første årene, så var det jo du og Gylve som var DJ. Ja. Stemmer det. Du har vel egentlig vært DJ? Alltid. Alle året? Ja, alle året. Ja, faktisk. Siden en lojal jævel, vet du. Ja, det lojal jævel. Det bra, det. Nei, men det fint. Men sånn avslutningsvis, folkens, tenker jeg, nå runder vi godt over timen denne gangen nå. Det jo alltid hyggelig å sitte og bable litt og dele litt med hva vi tenker, men noen siste ord som jeg vil si i hvert fall, at dere kan jo følge på etterpå, det jo oppfordre folk til å komme, støtt scenen, kjøp billett, ikke sitt på gjerdet og vent. Husk på at det ikke så langt til Kolbotn. Nei. Det kortere fra sentrum til Kolbotn enn det til Romsås. Ja, altså jeg kan også bare gjenta, egentlig oppsummere nok en gang hva Niklas og Olav sa. Hellbotn en unik festival, det må jeg si, og selv om, altså jeg vet at dere i Oslo blitt veldig bortskjemte på at, for jeg litt sånn selv også, at det å dra noe mer enn liksom sentrum og sånn, dra helt opp på Grünerløkka, nei, det blir jo for, altså jeg kødder ikke, man der, det jo litt for bortskjemt, og som sagt, og det tar 12 minutter med toget, festivalen, altså lokal, altså Kolben rett ved togstasjonen, og det samme gjelder altså på bussen for den saks skyld. Så at no excuses og løp og kjøp billetter, for det går unna, både til selve hovedfestivalen og kickoffen som nå om knappe 2 uker, hvor vi har 4 spennende band, så ja, og da blir det også med utservering og fet, ja det blir DJing på begge anledninger uansett også da, men det blir sol forhåpentligvis som sagt, eller det blir sol her. Vi har bestilt sol. Jeg har bestilt sol. Ja, så støtt opp om undergrunn i stedet for å dra på Spektrum. Ja, helt enig. Ja, det noen som snakker om at det en annen sånn stor festival i Oslo som folk skuffa, sier dem. Ja. Og så det jo å tilføye også, som du sier Marius her, dette med toget, altså det tar tog, og det går både tog og buss hele natta tilbake til Oslo. Og ikke bare det, men vi har blitt også ekstra flinke på nettopp på flyerne og ha bakpå til og med band, spilletider og buss med skannekode, så hallo, altså jeg vet ikke om alle festivaler såpass, hva skal jeg si, service-minda som det vi altså til å hjelpe folk til å finne en festival som enkel å finne, for at festivaler pleier som regel å være sånn middle of gook, som regel. Ja. Og vi veldig lett tilgjengelige, altså. Ja. Så ja, kom igjen nå, folkens. Hellbotn, 11 år, DIY, ildsjeler som har hatt band fra, og folk, publikum, ikke minst for hele verden, men vi har hatt
store band som Destruction, Sodom som headlinere, som sagt, og nå The Haunted, Destroyer 666, og i det hele tatt, altså, det sier litt, og Enslaved, altså, som også er et stort band lokalt, men på verdensbasis også, sånn at, og bra nye lokale band, og alt det imellom, for å si det sånn, også. Kom. Det er bare å dukke opp. Ja, jeg tenker det får være siste ord. Kom og støtt opp, og så gleder vi oss til å se dere. Ja, det gjør vi altså. Ikke minst. Alle er velkommen. Ja. Ja, det har gått over en time denne gangen.